Velkommen til en ny episode med Fjelltid tester fordeler. Etter mange år i naturen så har jeg prøvd en del sko. Og i dag så har vi testet ut Alfa-sko. Skoene jeg har på meg i dag heter Alfa Eggy og er en lett og robust fjellstøvel. Den har en universal passform og slitesterk Nubuk-skinn og Gore-Tex-membran. Dette gjør Eggy Advanced GTX til en vanntett og pustende fjellstøvel. De har doble låsekroker som gjør det enkelt å tilpasse skoen til foten. Jeg må si overraskende behagelig på beinet. Jeg har gått litt opp på Svalbergene her og fikk ekstremt godt feste på fjellet, noe som er viktig. Vi i Fjelltid er så heldige at vi får 30% rabatt på Alfa-sko. Og skulle du være så heldig å plukke med deg et par med Alfa-sko, tagg oss gjerne og tagg Alfa. Så håper jeg vi ses på fjellet, og en riktig god tur og en fin dag. Ha det godt!